folkens, og velkommen så masse tilbake til en ny video. I dag tenkte jeg å prøve ut masse forskjellige produkter. Jeg viste jo denne produkten her i min forrige haul-video. Jeg skal da teste ut alle produktene jeg kjøpte på Sephora og Ulta, pluss jeg har kjøpt litt mer sminke. Så dette blir en full face of first impression. Skal vise dere alt jeg har kjøpt, så prøve å teste det ut og se hvordan det blir. Jeg må jo bare si før jeg begynner at jeg bruker naturlig dagslys. Og jeg er i Orlando, så det er liksom plutselig sol, plutselig så er det jo sky, så jeg beklager hvis lyset ikke er helt perfekt hele tiden. Jeg skal prøve alt jeg kan og at det skal funke, men det kan være at det blir litt skifting på lys. Jeg håper det er ok. Og dere uansett liksom liker at jeg i det hele tatt filmer sånne sminkvideoer når jeg er her. Det er jo gøy uansett, så jeg håper det er noe dere liksom setter pris på, og at det er ok for dere. Men hvis dere har lyst til å se en full face of first impression på alt jeg har kjøpt her i USA av sminke, så er det bare å fortsette å følge med på videoen. Jeg kjøpte jo denne Farsali Rose Gold Elixir 24 Karat Gold olje her, når jeg var på Sephora. Men når jeg var på Target i går, så jeg nemlig at Physicians Formula hadde fått en ny olje, eller vet ikke om den var ny, men jeg har aldri sett den før, Bright Booster Oil Elixir. Og den lukta veldig godt, og virker egentlig ganske god, så jeg tenkte at den her var litt gøy å prøve ut, og jeg tenkte kanskje om jeg skulle ta halve ansiktet med hver, den ene med Farsali sin olje, og den andre siden med denne for Physicians Formula. Så tar jeg bare Farsali på denne siden her. Lukter litt sånn appelsin og litt sånn sitrusaktig. Og jeg har som sagt vært ganske tørr siden jeg kom hit her. Så huden min trenger all den fukt og olje den kan få. Jeg lurer på om jeg faktisk zoomer dere litt inn. Jeg tenker at det kan være greit at jeg zoomer litt inn, sånn at dere på en måte virkelig ser hvordan det blir seende ut. Og så tar jeg da denne fra Physicians Formula på andre siden. Den lukter jo veldig godt. Begge to må jeg si virker veldig gode på huden. Det er litt vanskelig å si om at det på en måte er olje og jeg har akkurat tatt det på, men so far så virker begge to veldig gode. Men så kjøpte jeg jo denne her No Problem primeren fra Touch in Sol. Aldri hørt om det merket, men jeg har hørt om primeren før. Jeg tenkte at jeg skulle prøve denne primeren her også. Som jeg sa i den hålen, så har den en ganske annerledes konsistens enn det jeg ser for meg. Jeg så på en måte for meg når jeg hørte liksom en pore primer, så tenkte jeg at jeg skulle være ganske tjukk og liksom virkelig liksom fylle en pore. Men denne virker egentlig veldig glatt. Egentlig sinnssykt god. Veldig glatt på en ikke sånn silikonaktig måte. Men så egentlig som har fylt inn pore ganske fint faktisk. Og det kjentes på en måte ikke ut som det når jeg tok den på. Men denne virker absolutt ikke noe liksom tørkende på huden. Virker egentlig veldig, veldig god. Så tenkte jeg å prøve It Cosmetics sin Your Skin But Better CC Cream. Denne har jeg hørt om så mye, og jeg er skikkelig spent på å teste denne her ut. Egentlig utelukkende har jeg hørt veldig bra ting om denne her. Det skal være en CC Cream, men den skal ha liksom full dekkevne, og den skal ha solfaktor 50, så jeg tenker denne kan egentlig være veldig fin nå som jeg er på tur. Jeg har fargen light. Jeg håper at den passer meg. Ja, det ser egentlig ut som en ganske fin match. Og så tenker jeg at vi skal prøve denne her sinnssykt store beautyblenderen. Det føles så rart å ha en så sykt stor beautyblender. Sjekk denne her. Denne her fra Real Technique, så er det altså Face & Body Sponge. Får vi se om den funker. Det går så fort! Og det er så gøy! Dette her tok jo seriøst ingen tid. Det gikk så sykt fort. Jeg vil kanskje ikke si at den har en full dekkevne, noe jeg egentlig setter pris på i og med at det er en CC cream. Men den har definitivt en ganske fin dekkevne til å være en CC cream. Men som dere kanskje så har jeg jo den kvisa der, og huden min er liksom ikke helt ren. Så jeg kan på en måte se om den er full dekkevne. Den var ikke helt full dekkevne, så jeg tar bare litt mer på. Kanskje han hadde fått bedre dekkevne hvis jeg brukte en kost i stedet for en svamp. Jeg tror dette her kommer til å bli et sånn nytt go-to-produkt for meg. Føles veldig fint og enkelt og ja, ser fint ut på huden. Nå tenkte jeg at vi prøver concealer, og da vil jeg selvfølgelig prøve Tarte Shape Tape, som jeg aldri har prøvd før. Og går inn med fargen som heter Light Sand. Og så tar jeg og blander det ut med svampen. Selv om det er en veldig stor svamp, så har jeg på en måte ikke følt at han har gjort at det blir liksom vanskelig å blende ut liksom sånn typ mellom brynene og øynene. Jeg synes denne concealeren her ser kjempefin ut. Jeg var litt redd for om den skulle se litt sånn tørr ut. Jeg synes den la seg kjempefint under øynene. Jeg skal bare ta bittelitt mer akkurat der som jeg hadde den kvisa. Så tror jeg egentlig det er det for concealer. Jeg synes den la seg kjempefint. Jeg skjønner faktisk virkelig hypen bare allerede nå etter første bruk. Fordi at han er liksom matt og fulldekkende. Nå er jeg bare litt sånn skeptisk for om det skulle se for
unaturlig ut på, men det funker, det ser bra ut, det ikke for cakey, jeg synes ikke det cakey i det hele tatt. Og han har god dekkevne, altså skikkelig god dekkevne. Så, veldig fornøyd faktisk. Så med et produkt jeg skikkelig spent på, jeg litt sånn nervøs, jeg vet ikke hvorfor. Men dette da Airspun pudder til Airspun, Loose Face Powder. Og når jeg så dette her i butikken, så så jeg at de hadde flere forskjellige farger, det visste jeg ikke. Så visste jeg ikke hvordan jeg skulle plukke ut, så jeg kjøpte da fargen Naturally Natural. Jeg vil ikke ha for mye pudder, jeg vil ikke være veldig, veldig matt i huden. Men jeg vil prøve å bake med dette pudderet her, for det har jeg hørt av Tati her på YouTube, at dette skal være veldig bra å bake med. Wow, kødder du? Du ser dritbra ut. Jeg ble faktisk skikkelig overrasket. Wow, sykt fint altså. Jeg hadde liksom ikke ventet så mye av det, skal jeg innrømme, fordi at de ser det liksom på Walmart, og det er veldig billig, og jeg har liksom ikke hørt noe om det, spesielt om det merket før. Men pudderet ser helt flawless ut, så nå skal jeg prøve å sette resten av ansiktet med det. Ok, jeg er skikkelig sånn, skikkelig imponert akkurat nå, skal jeg si. Det ser sykt fint ut, det er ikke pudret det, eller sånn, det ser ikke fake ut eller noe sånn i det hele tatt, det er bare liksom sette på den fineste måten. Nå tenkte jeg bare kjapt å bruke bronzer og blush, for ingen nye bronzer og blush, så jeg bruker bare Bare Minerals sin medium bronzer, og så bruker jeg Nip & Fab sitt blush palett. Og så er jeg tilbake igjen med nye produkter. Så derfor på meg litt bronzer og litt blush, og nå tenkte jeg å gå over til highlight. Og da har jeg to nye, da har jeg da den Essence Pure Nude highlighteren. Men i går når jeg var på Target, så kjøpte jeg da Physicians Formula sin Butter Highlight. Og den her har jeg vært veldig, veldig spent på. Jeg har veldig lyst til å prøve den, i og med at jeg elsker den Butter Bronzer, så tenker jeg at jeg kan være litt gøy å prøve denne. Jeg har den i fargen Champagne. Den ser så pigmentert og fin ut. Shit! Oi! Det hadde jeg faktisk ikke forventet, at den skulle være så... Åh, Gud, den er så dritfin ut. Jeg vet ikke hvorfor, jeg var på en måte litt sånn... Litt skeptisk til den på en måte, men vi prøver den på. Jeg tror vi prøver den uten noen sånn fix plus, bare se hvordan den er på en måte i seg selv. Jeg er veldig spent, jeg håper den er fin. Absolutt veldig fin, altså. Den var kjempefin. Men den var nok mye mer intens enn det jeg så for meg, i og med at den bronzeren og blushen fra Butter-linja er mye mer naturlige. Men du kan definitivt liksom duse den ut for en litt mer naturlig. Jeg synes faktisk den var kjempefint. Men husk, når du kjøper den, at den er ganske sånn gull. Så jeg tror, hvis du er veldig, veldig, veldig lys i huden, så kan den her kanskje bli litt for liksom gull i fargen. Men på min hudfarge nå, som er ganske lys, så ser den egentlig ganske fin ut. Nå tenker jeg at vi kan bevege oss litt over til øynene. Og da kjøpte jeg et øynskyggepalett i går, når jeg var på Target. Og da kjøpte jeg denne fra Wet n Wild. Jeg har sett på denne et par ganger nå, når jeg var på Target. Og jeg synes bare den ser så sykt fin ut. Jeg synes den egentlig ser helt perfekt ut. Den fargen her heter Rose in the Air. Jeg synes på en måte denne her har alt jeg trenger, så jeg var litt sånn, dette her må jeg teste. Så du har veldig mange fine matte, for det meste er matte, men du har et par skimmer til. Og jeg synes liksom alle fargene i palettet så så fine. Jeg går inn med en farge som heter Transition. Øynskyggene er ganske pudrete, men det plager meg egentlig ikke noe særlig. Ikke sånn sykt liksom. Så ut som den blender veldig, veldig, veldig fint, denne øynskyggen. Så tenkte jeg å gå inn med den fargen her, bare for å gjøre det litt mørkere. Og så tror jeg å gå inn litt med de to her, for å gjøre det litt mørkere. Det sier jo at du trenger virkelig ikke kjøpe liksom kjempedyre øynskygger for å få god kvalitet. Og dette her er jo veldig sånn, sånne type farger som man gjerne vil ha. Jeg føler ofte på liksom billige butikker, så er det ikke så veldig mange fine farger. Eller det er mer bare skimmer, for eksempel i et palett. Og de fleste vil jo ha matte, spesielt. Så at Wet n Wild har kommet ut med et palett her, synes jeg er superbra. Jeg tror dette her kommer virkelig til å slå bra an. Altså, jeg er super fornøyd så langt. De er faktisk vilt gode, liksom. Det er ingenting å klage på. Nå på en måte gjør ikke den looken her for å gjøre en spesiell liksom look. Sånn kreativ look. Jeg bare tenker, jeg vil prøve det ut og se om de er gode. Og jeg vil definitivt si denne er gode. Jeg er litt mer skeptisk på det jeg skimrer til, for det som regel er det... Noe bra i et palett, og noe som ikke er så bra, men jeg tenker at vi prøver den lyse gull. Den var jo sykt fin. Herregud, dette palettet, jeg har aldri hørt om det. Aldri hørt noen snakke om det, men jeg bare liksom, hva skal jeg si, stolte på mine egne instinkter, og bare tenkte at dette er sikkert bra, det ser veldig bra ut. Og så synes det var jo så sykt bra. Sånn, da tenkte jeg å gå over på eyeliner, og da kjøpte jeg jo denne her i går, denne her fra Rimmel. Dette er da Scandal Eyes eyelineren i fargen brown. Og jeg har ikke hatt en god brun eyeliner på kjempelenge, så jeg tenkte at vi tester jo denne her. Den virker kjempepigmentert og fin, og det er egentlig det jeg er på utkikket etter, så tar jeg litt oppe her.
Den så kjempefin, og nå er det bare, nei, bare veldig spent på om man kommer til å liksom holde ut ved dagen. Og så så jeg denne her, og denne her har jeg leidet i mange år. Jeg så den på Target. Dette er Rimmel sin Lash Accelerator mascara, som er veldig populær, men mest populært å bruke på vippen under. Så jeg er veldig spent på å teste det. Jeg tenkte vi prøver den under først, det er liksom det han er kjent for. Det er veldig vanskelig å vise mascara på kamera, men jeg skal prøve. Oi, det ser faktisk ut som de blir ganske lange med denne her. Jeg tenker jeg kan jo prøve den oppe, selv om jeg har på en måte kjørt så mye om den at den skal være bra på vippen oppe, men kan jo teste det. Jeg skal uansett ha på vippe etterpå, så det gjør på en måte ikke noe om den vippen her på liksom ikke er så fine. Sånn, da har jeg fått lagt mascara på, og nå tenkte jeg bare å gå inn med vippe, og så kommer jeg tilbake. Sånn, da har jeg fått på meg vippe. Jeg tok på meg House of Lashes sine Iconic Light vippe. Vi har faktisk bare lepp igjen, og da tenkte jeg at jeg hadde litt lyst til å prøve det igjen, Dose of Colors produktene. Så da har jeg da liquid lipstick og lipgloss. Jeg tenker jeg går først selvfølgelig inn med liquid lipstikken. Jeg har fargen Stone. Sånn ser den ut. Jeg synes den er super fin. Jeg har hatt lyst på denne her kjempelenge, og endelig er den min. Jeg synes faktisk den applikatoren virker sykt god. Kanskje en av de beste jeg har prøvd. Applikatoren var liksom sånn glei helt perfekt på. Konsistensen så langt virker jo veldig, veldig god. Og fargen er jo helt perfekt. Sykt fin. Men jeg har jo veldig lyst til å teste denne glossen. Jeg har aldri prøvd den før. Den er i fargen Can You Not. Og er som sagt Audor fra Dose of Colors. Den synes jeg jo har en veldig fin applikator. Ser veldig, veldig fin ut. Jeg tenker bare vi prøver denne på toppen av denne liquid lipstikken. Bare for gøy. Ok, den er veldig pigmentert. Virker helt nydelig i konsistensen. Ekstremt mjuk, behagelig, men allikevel pigmentert. Jeg synes den lipglossen her virker dødsgod. Så er det skikkelig, skikkelig, skikkelig god. Sånn her ser da den liquid lipstikken med den lipglossen ut på. Så det, folkens, det var rett og slett det for denne sminka her. Sånn her ble da det ferdige resultatet. Jeg er faktisk fornøyd med alt jeg har prøvd til nå. Det er litt sykt. Jeg tror vi avslutter med denne her, den glemte jeg å prøve. Dette er Hangover RX sprayen til Too Faced settingsspray. Som sagt, jeg er faktisk vært fornøyd med alt jeg har brukt. Jeg synes alt ser nydelig ut på, absolutt alt. Altså huden ser fin ut. Øynskyggen er perfekt nydelig, og leppen er så komfortable og så fin farge. Så jeg må rett og slett si at jeg er super fornøyd med alt jeg har kjøpt. Det er ikke ofte at jeg er fornøyd med alt. Så jeg er veldig, veldig glad nå. Det er godt å få føle at du har gjort noen bra kjøp. Og jeg gleder meg mest til å bruke den produkten her fremover. Gjerne skriv en kommentar i kommentarfeltet om hvilket produkt av deg jeg brukte dere har mest lyst til å teste ut. Det hadde vært veldig gøy. Hvis dere har noen andre anbefalinger med ting dere synes det er bare å plukke opp mens jeg er her, så gjerne skriv det i kommentarfeltet. Så er det veldig pris på produktanbefalinger. Så håper jeg at jeg ser deg i neste video. Ha det bra!